Ja, nei, nå skal vi nå forberede. Og, ja, vi har nå sett opp noen telt og nesten ferdig med det. Og i morgen skal vi jo da ha møte med politiet for å klare kortesjen som skal gå opp til Løsne og tilbake igjen. Og så er det alltid nok på plass med, det er bedre å ha god tid enn litt tid, for å si det sånn da. Norsk Rutebilhistorisk Forening skal altså ha landsmøtetreffet sitt her i Lærdal, og kan du fortelle litt om programmet, noe som kan friste folk med? Ja, det programmet, nå har ikke det før med her, så jeg husker ikke akkurat, men det offisielle åpning det er jo på fredag klokken 11 da. Og det er jo kommunalminister Liv Signe Navarsete som skal være da og åpne. Og heller så er det påmeldt 87 busser, veterankjøretøy. Det var ikke dårlig. Nei, det er et av de største treffene hvis alle kommer. Men vanligvis så mangler de en 3-4 gjerne. Noen vet, får stopp underveis. Og det er jo eldste bilen som kommer, han er 100 år. Og det er en Adler, og det er en 1913-modell. Og det er Firda Bilag i Førde som kom med den. Ja, litt mer om programmet. Ja, og så er det jo da kortesjekjøring på lørdag med alle bilene. Og så er det noen utflukter. Vi har jo utflukt da klokken 12 på fredag til Lærum sin fabrikker og Lærum Bilmuseum. Og så er det utflukt til Borgen Stavkirke og spasert gjennom Vindhellavegen. Og om kvelden klokken 18.00 på fredag så er det da båttur til Gudvangen. Og så er det da veteranbusset tilbake igjen. Der er ca. 100 påmeldet på den turen til Gudvangen. For lokalbefolkningen i Lærdal, masse pent å se på, noe mer de kan friste med? Ja, det er jo klart, det er jo mye. De som er interessert i eldre kjøretøy, så er jo veldig mye flotte biler som er restaurert og i toppstand og alt. Og, så det er klart at, og her er åpe både torsdagskvelden, her kommer masse biler torsdag, og resten kommer fredag på formiddag, og her blir åpe. Så det kan skjøre det både fredagskvelden og hele lørdag og til lørdag langt ut på kvelden. Det er jo landsmøtemiddag da klokken 7:30 på lørdagskvelden. Så etter den tid så begynner det jo, blir det vel avlåst området her inne på tomta, vil jeg tro. Mm-hmm. Eller må vi ha vakt, hvis ikke må vi låse av. Mm. Så, men som sagt, fredagskvelden er det masse fint å se av biler og hvis det er fint vær, så har campingen vårt sagt at da vil de lage til en grillkveld utenfor på plassen der borte. Og selvfølgelig, det her er åpent for alle. Det er ikke bare for de som er medlemmer i Rutebilstadsforening. Det er absolutt åpent for alle. Og det er ikke nok inngangspenge, så det er bedre å komme og se. Og selvfølgelig skal de få lov å melde seg inn, det synes jeg.